Hei, velkommen til denne videogjennomgangen av Battle or Command. Spillet til iOS akkurat nå. Det finnes sikkert til Android også. Og så har jeg hørt at det vil komme på Steam etter hvert til PC. Ok, her har vi menyen. Vi har Continue, New Campaign, Skirmish, Help, Store, Options, Credits. Ikke så veldig spennende. Jeg kjører nå versjon 1.1.0 av appen. Og det vil si, hvis vi går inn på Skirmish her, så har vi da Multiplayer, LAN, Pass and Play, og Versus CPU, eller Replay Mission. Det du ser, det er ingen online muligheter her. Det er mega skuff, men de har sagt at det vil komme senere, så jeg håper virkelig det stemmer. Pass and Play, den er jo grei nok. Du sender bare tabletten frem og tilbake. Multiplayer LAN, den funker jo, men da må du ha to tabletter med spillet, og i tillegg som er på samme LAN, så det er litt begrenset. Og ja, vi kommer tilbake til crashing senere. Spillet er ikke helt stabilt akkurat nå. Men ok, vi kan ta en versus CPU i alle fall. Så til venstre her, så har du den røde CPU, og til høyre har du med blå. Jeg kan da velge å være enten Uthuk, de røde, eller Dakar, som er Dakan, eller ja, som er de blå. Så har vi da forskjellige scenarier. Stronghold, Protect your Stronghold. Cross the line, the attacker attempts to cross the river. Oi, oi. Demolition. Deathmatch, Gather Power, Strongholds. Strongholds er ganske kjapp, så den kan vi ta. Oi, oi, spennende. Spillet er kjapt å laste. Det er lite strømkrevende. Akkurat nå har jeg lite strøm igjen, så jeg får kanskje en varsel etter hvert. Men at det er lite strømkrevende, det liker jeg veldig bra. Så grafikken er fin, ser du. Her er det jo ganske greit kart. Du ser det er delt opp i flere sekskanter og ruter. Alt på utsiden, det er ikke spillebrettet. Ellers har du da trær og steiner og hus og bord og vann. Ok, på toppen her så ser du 50-tallet. Det vil si at jeg har 50 poeng å handle for i enheter. Og på bunnen her så ser du de forskjellige enheterne. Der er prisen også oppe i venstre hjørne. Så en fugl koster meg 8, og en mann koster meg 4, og så videre. Så bare for å vise det, så kommer jeg til å vise litt forskjellige enheter. Så jeg kan godt ta en fugl, regner med at jeg kan fly bort til huset veldig fort. Og en steinkjempe er fint å ha der til å stå og forsvare for huset. Altså hester. Ja, nå skal jeg vise hesterne. De tar 3 stykker av de. Boomen er alltid kjekt å ha. Tar 3 stykker av de også. Oi, nå har jeg plutselig veldig lite å handle for. Skal vi se, vi kan ta... Ja, vi tar en til Stone Golem, vi, bare for å morskille i midten her. Det som du veldig merker, det er at kartet er inndelt i tre. Du ser det går sånn to streker på midten av skjermen. De viser da at kartet er inndelt i venstre, midten og høyre. Så det lønner seg å ha fordelt enheter på både venstre, midten og høyre. Akkurat nå så har jeg ikke så mye til høyre, det burde jeg kanskje få modifisert litt da, så vi kan ta en til Boomen der. For de kortene du får senere, de da vil bestemme hvilke områder du kan flytte enheter i. Og hvis ikke du har enheter i de områdene, så er du ganske på tynn is altså. Så det kan være greit å fordele litt, men ikke for mye heller. Du ser oppe på toppen, så ser du masse røde firkanter eller sekskanter. Det viser hvor fienden kan sette sine enheter. Så vi kan ikke se hverandre sine planer, før vi begge har valgt å gå videre. Så jeg er spent på hva han kommer til å gjøre. Dataen er ikke alltid pålitelig, men jeg tipper han har en del oppe til venstre. Så vi går videre og ser. Oi, ja, det er så feil kan man ta. De lar huset sitt stå helt åpent. Og de har valgt å bruke den store kjempen sin. Den har 6 liv og masse angrep og bare skummel. Ok. Det er meg som begynner, tydeligvis. Så da går vi gjennom første steg. Det er å få tak i ny lore. Lore er en slags magi som gir deg spesielle egenskaper. Akkurat nå har jeg én magi. Men jeg har to forskjellige kort eller magityper å hive da. Men kostnaden på de er 5 og 9. Så har vi ikke råd til noen av de akkurat nå. Men de er veldig, veldig kjekke å ha. De kan virkelig endre balansen i spillet. Ok, det er helt åpent til venstre, så det frister jo veldig å bare løpe opp. Skulle ønske at det er hesten på venstre side akkurat nå, men det har jeg ikke. Skal se hva vi kan finne på. Vi kan... Ja, hesten kommer ikke bort, så jeg får ikke demonstrere de riktig enda. Ja, vi kan flytte på disse to boomene her. Og vi kan flytte på den kjempen her, sånn. Ja, skal vi se.
Her så ser du da hvor jeg kan kommandere mine tropper. Ja, det kortet her som sier at jeg kan kommandere tre stykker på venstre halvdel. To på venstre, en i midten, en på hver halvdel og så videre. Så her har du på en måte begrensninger. Etter å ha brukt en av disse kortene, så blir det deaktivert frem til bruker en annen egenskap, så heter Refresh. Da er det Order one, Any One Unit, så jeg får kun en bevegelse. Da får jeg tilbake alle mine. I tillegg så har jeg da han magikeren her, som kan si at jeg kan take to skies med to flying units, to rune golems, to cavalry, altså et veldig spesialisert angrep. Og disse er veldig kraftige, men det er kun en gang per scenario. Så de må passe litt på at de ikke bruker opp. Ok, hva kan vi gjøre her? Vi har... Ja, vi kan... Ja, hvorfor ikke det? Flying units. Den kan flytte hvor som helst på kartet, så... Jeg er ikke helt sikker på om det gjelder å ha flying unit i huset. Oi, nei, dobbelt klikk. Jeg tror ikke det er nyttig å ha ful der inne. Jeg tror jeg må ha en bakkenhet for å vinne. For hvis jeg vinner, det gjør jeg ved å bli der til min neste tur igjen. Så hvis ikke han klarer å jage meg ut nå, så vinner jeg da. Men i og med at det er en flyveenhet, så tror jeg ikke det har noe påvirkning da. Men vi får se hva han gjør for nå. Hvis han virkelig går til venstre nå, så vet jeg at det kanskje har sjanse å vinne. Nei. Han flytter tre archers, og de kan gjøre et ytterlig angrep. Så han har to angrep med disse her nå. Viper Bite, gift, ok. Poison, det var ikke bra. Ja, fuglen er ikke inn i huset, han er ikke beskyttet av husets egenskap. Så to skader allerede. Ja, det ser ikke bra ut, men alt man gjør for å vise spillet her. Så han fikk en Laura Boomer. Da nytt angrep. Oi, det var et treff. Og Viper's Bite, ikke noe kjekt. Viper's Bite betyr at han kan bruke lore han får senere til å gjøre skade i stedet for å få lore. Og det er stort sett det jeg ønsker å gjøre skade. Det å bli kvitt fiendens enheter, det er, ja, det er alfa og omega omtrent. Så. Men ok, nå har han fått noen boomen nærmere. Skal vi se. Da lurer jeg på om jeg skal ta denne. Så sender mine... Ja, nå kan jeg da fjerne poison-effekten på mine steinkjemper. Jeg har lyst til å spare opp min lore akkurat nå. Sånn, da er to til høyre i midten. Da flytter vi alle først. Ja, vi sender den dit. For på midten der så kan du velge når du får... du ser streken her. Jeg kan velge å velge disse steinkjemperne hvis jeg har venstre eller midten. For det er de deler treng. Disse kan gå og bevege seg innover. Og disse kan da... Kan de bli stående? Nei. Du ser, når jeg trykker her, så highlighter han de der oppe at ja, de kan skyte på. Hvis jeg står her, så kan jeg ikke skyte på dem. Det som er kult med mine boomen, at hvis de står stille, så kan de angripe to ganger. Men det blir dessverre ikke nå, så da får vi det sånn. Så angriper vi skogen og ser. Et treff, det er bra. Og helst en retreat? Nei. Ok. Vanligvis så kan fiender gjøre motangrep hvis de blir angrepet, men vilkåret da, det er at de må stå i samme felt ved siden av etter angrep er fullført. Så nå står det jo faktisk 1, 2, 3, 4 felt unna, så nei, det skjer ikke nå. Men vi får se hva han finner på. Jeg burde egentlig flytte fuglen min fra huset, derfor den står ikke trygt i det hele tatt, men det er litt sent å tenke på nå. Oi, han flytter faktisk Lord of Chaos inn såpass langt, ja. Ok, et treff, og Terrify, det er masse retreat, og da kommer fuglen min til å bli pinned, der du da. Dataspillet er litt, oi se deg, han tok han litt lore for meg til deg. Dataspillet er litt annerledes enn brettspillet, blant annet med den svære Dark Lorden her, du ser. Chaos Lord, den har to bevegelser i brettspillet, varianten, så har han kun én bevegelse, men mye mer angrep. Så det er litt forskjellige. Og Terrify, den stemmer. Immovable 1 stemmer. Massive, ja, det stemmer. Det som er greit her, veldig intuitivt, du kan gå inn på alle enhetene og se hva slags egenskaper de har. Så hvis du lurer på noe, så er det bare å trykke og så se. Veldig greit. Ok, min tur. Jeg likte ikke hvordan dette utvikler seg. Skal vi se. 3 til høyre. Skal jeg bare gå all in for å ta han sværingen der, eller? Skal vi se.
Play only if you have eliminated an enemy this turn. Ja, kanskje skal prøve å eliminere noen bare for å få litt lore. Ok, vi prøver hestene bare for å vise dem. Da tar vi to I midten, en til høyre. Og vi kan aktivere noen boomen, sikkert ta de. Sånn, da skal de kunne skyte på han Chaos Lorden da, ja. Og hestene, skal vi se. Ja, vi får angripe skogen. Sånn, da vi ferdig med movement step, da går vi til combat step. Angrip på Chaos Lorden en gang, se hvordan det går. To bom, fantastisk. Og så angriper vi skogen. Ja, det var jo ganske bra. Nå kan jeg velge å gå inn I skogen. Det tror jeg jeg skal gjøre, for I skogen så har du, kan kun ha to terninger å angripe med, med mindre du har boostet det. Så jeg håper ikke han har noe. Men, jeg fikk gjort plunder. Det sier at jeg fikk 3 lore. Og da har jeg nok til å bruke overrun senere. Det har jeg sparet. Sånn. Nå håper jeg at hestene mine overlever en runde til, så kan jeg vise deg en annen egenskap. Da finner han på 2. Oi, han tok den der, ja. Det å aktivere 4 stykk, ja. Oi, det ser ikke bra ut for hestene mine I det hele tatt. Nei. Oi, oi, oi. Hvis en enhet bare har en figur igjen, så han svak og da han mindre sjans for å treffe. Men, ja, jeg tror ikke han overlever så lenge at han får sjans til å prøve det ut. Nei. Oi, ikke for retreat nå. Nei, Viper's Bite, ok. Det mye som kan skje I spillet her, og det veldig mye tap av enhet, og det må du bare forberede på. Oi, litt flaks skal man ha. Så får vi motangrep. Et sverd, og... Bom, ja. Jo, jo, men motangrep med treff, det alltid bra. Nå det så lenge det gjelder meg selvfølgelig, ikke når det gjelder motstandere, det ikke så bra. Ok, take aim. Ja, det ikke den jeg vil ha. Skal se, har vi da hestene? Brukte de? Der. Da har vi styrke 1 på hestene. Flott. Da tar vi de 2. Skal se, jeg har den her. Your order cavalry units gain pursue 1 and they're in. Ok, det var altså en litt annen egenskap enn det I brettspillvarianten, så hadde jeg misforstått den. Men ok. Den høres bare ut den også, og øker styrken ytterligere på hestene. Da går vi litt usikker på hvor vi skal gå hen. Ja, vi går sånn. Så sender vi de på baksiden sånn. Hvis de prøver å ta retrett nå, så kan de ikke det, for det står med. Men da prøver vi denne. Og da prøver vi å angripe der. Så, og da får vi se at jeg har brukt Pursue, som ganske kult. Det vil si at jeg kan følge etter nå. Og gjøre et nytt angrep mot en valgfri enhet. Nå skal jeg velge å angripe en av de andre her, for de har da flanking bonus I tillegg. Så den har nå fått 5 terninger, vil jeg tenke. Vi tar disse sfære her. 5 terninger. 1 treff, det jo elendig. Ok. Da kan vi prøve med disse. Nei, har du sett på maken? Ingen treffer, ingen pursue eller noen ting. Nei, oi, oi. Ok. Da tar vi den. Da ignorerer jeg 1 skade og 1 retreat på alle mine units denne turen. Det tror jeg kommer til å være 90. Så av og til så går det ikke helt etter planen, og det sånn man må forvente I krig, særlig spillet her. Så nå jeg spent på hvordan det går, jeg håper han, ja nå skal han inn I huset mitt selvfølgelig. Åja,
smittsom poison. Oi, tre angrep. Ja, da ser jeg ble reddet av den egenskapen her i sted. Men det hjalp ikke så mye, for jeg fikk ikke gjort noe motangrep. Ja, det er også reddet igjen. Slapp å ta retrett, og fikk gjort motangrep. Det er jo veldig bra, og han måtte ta en retrett. Oi, enemy plays defensive lore. Ok. Da kan det skje hva som helst. Jeg vet ikke om det er på grunn av flyttet mitt, eller hvis jeg angriper noe. Jeg får aldri vite hva slags lore han spiller. Det er alltid kjekt å kunne gå og se hva jeg har fått. 4, 9 og 2. Take aim. Den er jo for så vidt grei. Hvis jeg velger å flytte for en Wuman da, selvfølgelig. Se, har vi noen Wuman? Ja, den, ja. Nei. Jeg tror jeg skal spare rune gold sånn litt grann. Så kjører vi denne. Ja, vi må bli kvitt disse her nede. Skal vi se, de. Og de. Og disse. Nå kan jeg velge å fjerne det poison effektene, men akkurat nå tror jeg skal ta vare på lore min heller. Ja, det kommer batterivarsel. Jeg tror jeg hadde 12% når jeg begynte, så det lå veldig bra. Så take aim, ja, koster 2. Så disse kan bli stående. Ja, nå har vi den tingen da. Take aim, da får jeg økt sjans for å treffe hvis de beveger seg. Og pluss 1 i styrke. Men hvis mine folk da, har jo da den egenskapen, hvis de... Se, double shot. Hvis de ikke flytter på seg, så får de 2 angrep. Så må jeg tenke litt på hva jeg skal bruke der. Men jeg kommer imot... Jeg skulle helst ha flyttet disse da, i tillegg. Så jeg kommer ikke til å bruke den egenskapen nå. Jeg skal... Det blir stående. Dere kan flytte dere... Ja, gå inn dit. Og dere kan gå tilbake dit sånn. Skal vi se hva har vi her for noe. Take aim, ja. Choose one of your units. All adjacent enemy units immediately move on hex directly away. Ja, ikke så gøy. Sånn. Vanlig angrep. Nei, ingenting. Men de er vigilant, så det blir ikke noe motangrep. Og det er utrolig greit å ha. De kan gjøre et angrep. Så dobbelt angrep. Kom igjen. Ja, det var veldig bra. Den sværingen der er utrolig grei å ikke komme for nært, så å få den ned i helse på lang avstand, det er ganske greit. Ok, jeg er ikke helt glad i utviklingen her. Oi, ja, ja, bom. Ja, shot. Da tar jeg et motangrep. Ja, og gjerne flagg. Nei. Ouch, der kommer jeg til supported, for det er bak min enhet nå, så er det mine egne folk, så da kan ikke flagg påvirke meg. Motangrep. Nå er min enhet svak, så jeg fikk mindre sjanse å treffe, men jeg fikk lore, så det er jo en liten trøst da. Ja, enemy plays defensive lore. Vet jeg ikke hva det kommer til å være. Men, da satser vi på at han ikke gjør noe dumt, så da tar vi 2 rune golems, sånn. Nei. Det blir stående, og du kommer til å gå dit. Sånn, combat phase. Ja, der kommer, vet du. Force to remove randomly. Nå er jeg spent på hvor min kommer til å gå. Kommer til å gå. Ja, nei, se, det gikk vekk, vet du. Oi, oi, oi. Det er sånt som skjer. Så nå har jeg åpnet veien til huset mitt også, så da må jeg virkelig stoppe de her, altså.
nå vet jeg ikke hva jeg skal bruke her lenger. Skal vi se, vi kan ta den med. Så håper jeg klarer det. Ja, så det er 4 av 8. Er det det? Ja, 9 faktisk. Men da fikk jeg i hvert fall flyttet meg inn dit og stå i veien for de skapningene der borte. Det var det som var målet mitt nå. Så da fikk jeg ikke brukt det superangrepet mitt mot han sværingen der borte. Så lore er utrolig viktig her, og det er umulig å vite hva motstanden din har for noe. Å nei, jeg står ikke i veien tydeligvis. Da har vi et problem. Hvis jeg ikke klarer å fjerne de skapningene nå i neste tur, så jeg løper kjørt og tar på det. Ok, har vi noen lore som kan hjelpe meg her nå? Det er spent å se. Jeg må kunne flytte på, skal vi se. Vi har Portal, veldig fin. Vi har Assault, den har ikke gråte. Battlecry. Den går nok ikke, nei. Jeg klarer ikke å jage de vekk derfor. Fordi de må... Ja, skal vi se om det går. Står det noe spesifikt over Battlecry? Directly away, ja. Så det vil si at hvis min Stone Golem nå står på broa her, så må disse gå da ned i vannet her. Og det kan de ikke, så da går det ikke. Så da kan vi bare ignorere den egenskapen. Det var ikke så bra. Det er Portal. Den koster 7, da ikke går til. Ai, nå har jeg et problem. Ja, men vi får gå all in her, så... Ikke et fjerne giften på begge to nå. Inn med seg. Hestene mine kommer ikke nærme nok. Ikke bra. Og disse kan bli stående. Sånn, combat phase. Skal vi se. Ja, vi må bare få full fart på dette her nå, så håper det går bra. Så angriper vi disse, og ser om den treffer noe. Et treff, det er ikke bra nok, for det huset beskytter automatisk mot et treff. Jeg må ha 2 treff for å skade 1. Så. Eller helst... se, 2 treff til 1, og gjerne en retreat. Fantastisk. Det var akkurat det jeg håpte på. Da får vi håpe at disse treffer også, hvis ikke... Og en retreat. Der ja. Oi. Det... nå kan jeg puste lettere ut her. Litt i alle fall. Det var nære på. Jeg likte ikke det. Oi da. Så spillet kan være ganske nærepinnet til tider. Spesielt brettspillet. Da er det virkelig mano a mano, altså. Hva kommer du til å gjøre? Hvorfor? Hvilke kort har du på hånden? Ja. For kortene her er identiske på hver sin side. Du begynner alltid med de samme command-kortene, men i brettspillet så trekker du kort fra en felles bunke, og du har 4 forskjellige til enhver tid, men du vet ikke hvilke fiender du sitter med. Så det er litt forskjell der også. Nå ser jeg nå, han kommer hit, ja. Terrify, men disse mine er immobilized, så de kommer til å stå stille, ja. Ja, Terrify flytter seg 2 felt da, så de har bare imot 1 av de. Men ok, nå er det min tur til hevn her, selv om jeg har mistet masse enheter på kort tid. Skal vi se, Portal, Valor and Vengeance, Battlecry. Archer units, det angrep en gang til. Det hørtes jo egentlig ganske greit ut. Nei. Sånn. Disse blir stående. De kan... Nei, de må flytte på seg. Hvis ikke så blir de angrepet av... av retaliation. Det vil jeg ikke ha noe av.
Så. Da prøver vi å mise fast. Ja. Det var veldig greit å få tak i den sværingen der, for han er skummel altså. Nei. Det å treffe med boomen, det er ikke lett. Det er stor sjanse for å bomme, så... ja, det ser du. Ok, da prøver vi med de andre her. Se om de treffer noe bedre. Trenger bare to skader til det nå. Ja, en. Og så en til, vær så snill. Ja, der. Det gjorde godt. Litt sånn hevn... skadefryd heter det vel. Skal vi se hva vi har nå. Battlecry, choose one of units. Nei. Nei, har du sett på marken? Kom igjen, en gang til. Det var ikke bra. Men ok, jeg fikk jo direkte ett felt i alle fall. Det er vel noe. Skal vi se, da satser vi på at de kommer til å angripe hesten min etterpå, så det blir sånn. Så, spillet kunne egentlig vært over i sted, når de gikk inn i huset mitt, men jeg klarte jo med skikkelig nødskrik å stoppe de fra å gå inn. Altså, de tar boomene mine i stedet for, det kunne jeg egentlig ha forventet. Ja, da tog de han. Og de har Pursue. Så jeg får en forsvar i hvert fall, en immovable. Flaks at jeg har det, eller ikke flaks, men godt jeg har det. Så får jeg ta et motangrep, men nå er det min weak. Stunning blow, og gjerne en Pursue etterpå, eller sånn retreat. Nei, ingen retreat. Ok, dette ser heller ikke bra ut. Han har spilt sin lore kort godt. Jeg var her ikke, jeg bare prøvde å demonstrere litt. Enchanted Arrows, ja. Ok, den er litt kul. Siden den kommer... Ah, vent litt, har jeg brukt den egenskapen da? Ja, har jeg brukt den egenskapen, ja. Det å kunne angripe hvor som helst på kartet, det er jo en ganske fin egenskap, om man sier det selv. Nå sliter jeg litt med høyre flanke her, ser du. Jeg har ingenting på høyre side. Ingenting, det er kun den jeg har, så den må vi ta. Og skal vi se. Nå får vi jo de flankebonus da, så vi får bli stående, og så får vi angrepet. Har vi noen angrepet med? Nei, de koster alt for mye, vet du. Kom igjen. Og gjerne en retreat. Nei, har du sett. Oi, oi, oi. Nå er jeg virkelig ute å kjøre her. Åja. Ah, det gikk faktisk greit. Så nå tar vi et motangrep. Retreat, gjerne det. Ja. Ok, da lever jeg en runde. Så jeg har egentlig ikke lukket så veldig godt da, men har flaks i terningene. Og flaks med terninger, det betyr ganske mye i et terningsspill. Her brukes terningene ganske ofte. Litt sånn... Ja, sånn du forventer egentlig. Altså, treffer du ikke... Det er litt sånn risk, kanskje. Ja, nå har jeg da 5 lore powers, så nå må jeg hive noe som jeg ikke får bruk for. Skal vi se... Ja, Battlecrime bruker jeg sjeldent. Ok, nå har jeg tilbake alle mine saker. Hvis jeg velger en refresh, så får jeg tilbake alle mine command-kort. Og da har vi en litt større mulighet igjen. Han har jo da alt sitt på høyre side. Jeg har alt mitt på venstre side, så det kan jo bli interessant å se. Hvis jeg skal bare skynde meg opp nå med mine, tror du det kan ha noe effekt? 1, 2, nei, nå skal jeg spare på loren min. Sånn, 3.
Ja, nå har jeg Portal, den er jo fin, skal vi se. Tar vi disse. Og sender bort til huset. Ja, det er ikke uten risiko det her, for huset tar alltid å annullere en skade, vet du. Så får se hvordan det går. Jeg vil helst ha retreat-symbolet. Der er jeg pinned. Men de får jo motangrep. Ouch. Så nå tror jeg det skjer noe nedi her, i hjørnet, høyre hjørnet. Det er ganske tight faktisk. Ja, if they destroy an enemy unit, they recover all health. Det likte jeg ikke. Ja, det gjør de, så da får de fullt liv. Ouch. Oi, og der casha det. Og nå går vi inn igjen. Og da ser vi det klassiske problemet at... Continue, det betyr bare continue kampanjen. Det betyr dessverre ikke continue kartet hadde nettopp i sted. Så main menu. Skirmish. Så det er et stort problem med spillet her. Nå så du at det var veldig nærme slutten av spillet. Og... selv om det lå dårlig an for meg, så kunne det også lukket godt an for meg. Og så cashet det bare, og jeg må begynne helt på nytt igjen. Det er skikkelig irriterende. Så nå har jeg spilt en halvtime, og alt er tapt. Jeg håper virkelig de kommer til å fikse det sånn at hvis at de lager sesjonen i alle fall hvor langt det kommer, for det her er ganske uholdbart sånn som det er nå. Men spillet på iPaden, det simulerer brettspillet ganske godt, men er likevel annerledes nok til å føles litt mer strømlinjeformet, at det funker bedre på tableten enn på brettspillet. Så de har gjort greie endringer som gjør at spillet flyter bedre på tableten, men de samme endringene kunne ikke hatt gjort på brettspillet, for da ville det ikke fungert så godt der igjen. Så de har valgt å kalle det for Command da, siden det har andre regelsett enn det man er vant med for brettspillet. Nå er jeg ferdig med kampanjen, og akkurat nå for meg så er det egentlig Elite som holder meg til å spille videre i spillet her, for det skirmishen. Det er utrolig kjipt at det krasjer sånn som det gjør nå. Det er ikke første gang. Og AI-en er ikke så gøy å spille mot. Jeg vil gjerne spille mot noen ordentlige mennesker, og gjerne online. Altså andre venner som ikke nødvendigvis trenger å dele rom med for å spille med. Da kan jeg like ta fram brettspillet. Brettspillet foretaker er selvfølgelig mye bedre enn en tableten. Tablet-utgaven. Så det er en årsak til å ikke spille det i samme rom. Så hvis de kommer med online-spill, så håper jeg i alle fall at de har asynkront, og at de beholder sesjonen sånn at de kan fortsette senere, og gjerne flere spill samtidig. Så de har mye å jobbe med, det har de. Men sånn som det er nå, så funker det dårlig. Men selve spillet, kampanjen, er gøy å prøve. Utrolig vanskelig i begynnelsen, og så blir det lettere. Så det er litt motsatt kampanje. Når jeg spilte kampanjen, du kan se her, kan spille i mission på nytt. Så den her siste mission, den klarte jeg på første tur, uten at motstanderen hadde klart å gjøre et eneste trekk. Det var veldig antiklimaks, mens Defender Grey Gate, den brukte jeg mange ganger på å ta, og også Light of Fire, den brukte jeg mange ganger på å ta, og så begynte det å bli lettere og lettere og lettere, etter hvert som det gikk. Så det var litt spesielt at spillet blir lettere. Normalt så skal jo vanskelighetsgraden gå opp, men her er det altså motsatt, så du får en skikkelig læringskurve i begynnelsen, og bare prøver og prøver på nytt, men det gir belønning, for etter hvert som du klarer kampanjeoppdrag, så vil du få låst opp nye enheter og sånne ting, så det er der det skikker ut. Ok, det var altså Battlelore Command, en tablet-utgave av brettspill, Battlelore, second edition. Veldig verdt å sjekke ut, men akkurat nå så vil jeg vente litt med å kjøpe det før du faktisk har fått fiksa disse krasjene og ja, det gjør det veldig kjedelig å måtte begynne på nytt igjen hver eneste gang du krasjer, og det skjer ja, en av tre ganger spillet så krasjer det, så det jeg vil vente litt med å kjøpe den da, men se frem til en oppdatering som virkelig fikser litt feil og legger til multiplayer på nett. Det har vært veldig kult. Jeg er veldig nysgjerrig på om det ville være multiplayer på Steam-utgaven også, at du kan spille tablet mot PC. Det var litt kult.